Vi sitter her med Jonas Oppøyen og har noen spørsmål klare. Først og fremst, hva favorittfilmen din? Det må være World War Z. World War Z? Ja. Ja. Og yndlings TV-serie? Walking Dead. Walking Dead? Jeg glad I zombie-ting. Ok. Yndlingsartist? Artist nok... jeg liker Kurt Cobain. Ja. Og yndlingsferiested? Jeg drar mye til Hellas, der trives jeg. Ja. Og så noen spørsmål angående idrettsbanen. Først og fremst, hva det mest bizarre du har hørt på i konkurranse? Ja, man hører ganske mye da. Nå, hvis folk har sett på iskrigerne for eksempel, så har man jo fått med seg at Glenn sitter og melder hele tiden. Så han har jo sittet og hørt på i ganske mange år. Ja. Om det jeg kan ikke dra ut noe spesielt egentlig, men det bare mye. Hørt mye rart. Ja. Mye morsomt, mange grove ting. Og... Nei, det kan ikke huske på en veldig spesiell ting. Nei. Også den styggeste skaden du har hatt? Jeg røyk noen leddbånd opp I skulderen for et par år siden. Da måtte jeg operere og var ute ganske mange måneder. Ja. Hvis ikke du hadde spilt hockey, det noen annen idrett du tror du kunne levert på nasjonalt nivå I? Bryting. Bryting hadde jeg nok levert på, ja. Tror jeg. Og så en siste en. Hvilken idrett tror du det lettest å bli god I? I Norge, eller? Ja, kan si I Norge. Ja, ok, I Norge. Ja, så på nasjonalt nivå I Norge blir det jo lett å bli god I en idrett som... hvor du ikke driver så mange folk, hvor nivået kanskje ikke så høyt. Så da må jeg si... kanskje... Jeg tror jeg kunne klart meg I amerikansk fotball, for eksempel. Ja. Der jo nivået på vei oppover. Det har det vært de siste årene, men... Det jo ikke veldig høyt enda I forhold til internasjonalt nivå. Nei. Så det tror jeg kan være en ting man skal starte med hvis man skal starte med noe I Norge litt sent. Da. Ja, hvis du vil bli god bare. Ja, hvis du vil bli god. Ja. Nei, tusen takk. Bare hyggelig.